Hei sann, og velkommen til ny streaming I dag fra Rødtangen på Hurumlandet, Asker kommune, så det heter, nå, til dags. Har slitt faktisk litt med å finne en passende lokasjon på grunn av sol. Ja, sol kronglete. Men tror vi har greit det, og bak meg her så ser dere litt av ytre Drammensfjord, og vi heldige så kommer det noen båter seilende forbi. Det har det gjort en del av I disse I dag og I går. Vi har hatt strålende fint vær og litt sånn god bør og I det hele tatt. Så, men det litt mer kummerlig I dag enn til vanlig, så hvis det rister litt her og sånn, og dere ser kamera litt av telefonen min for å få tatt disse bildene her av osten, så det får dere tåle i dag. Så sånn det. Fortsetter litt på samme sti som forrige gang. Jeg sa jo det at jeg skulle på ostehandel i Tofte. Og nå har jeg nå glemt hva butikken heter. Det tenkte jeg at det må jeg jo huske. Men det har jeg glemt. Ligger midt i gata vis-à-vis bensinstasjonen på Tofte, for den som lurer. Jeg var der og handlet på mandag, og det var litt sånn dårlig utvalg, må jeg innrømme. Så da endte jeg opp med to kvitmuggoster, altså camembert-type. En fra, liksom sånn, greit definert nærområde, altså nedre Eiker, Hokksund, fra Eiker gardsysteri, altså camembert, og så en fra Hitra gårdsmat, Kristines myke. Den her fra Eiker, camembert fra Eiker, laget av pasteurisert kumelk, og den her laget av økologisk og rå kumelk, men begge fra egen buskap da. Nå jo Eiker gardsysteri vesentlig større ysteri enn Hitra, men det nå så. Og camembert fra Eiker nok bedre distribuert enn Kristines myke. Jeg må innrømme det at jeg har vært inne på nettsidene og sjekket for å finne ut litt om ostene, og det var ikke så veldig mye å og lese der. Kristines myke er naturlig nok ysta av Kristine, var I hvert fall det, derav navnet. Det en camembert-type, og det den andre også, camembert-eiker, norsk camembert altså. Det et lite korstog jeg har det der. Så får vi se. Det som å si, Eiker camembert er ysta 19. mai, Kristines myke er ystedato 2. i 6. så den sånn god 14 dager, ja 14 dager yngre. Men fremdeles så synes jeg jo det at de jo litt eldre, de har litt sånn lengre tidsspenn da. Disse norske camembert-typene en franske, eller originalen da, for å si det sånn. Men ok, det får gå, det sånn det så får vi åpne det her da, så just sånn, fin hvit skorpe, hvit mugg, penicillium candidum, eller penicillium camemberti, det sa jeg sikkert sist, det samme, bare to forskjellige navn. Jeg mistenker å bri folk og ville bruke penicillium candidum, mens camembert folk bruker penicillium camemberti. Så det liksom sånn. Naturlig det. Så det sånn. Skal vi se om vi greier å åpne det her da. De har jo fremdeles, altså Kristines myke best før 22.9. Så fra 2. i 6. til 22.9. Det ganske lang tid, altså juni, juli, august. Og nesten hele september, for den type ost er ekstremt lang tid.
en camembert hade nog varit långt över i salmiaken eller ammoniaken för den tid. Ska vi se den här som var ysta 1950, 1978. Så lite kortare hållbarhet då på 538. Nej, 8 minus 5 är 3, så 3 månaders hållbarhet. Ja, det är 3-12 vike. Det är ganska gammalt det för en camembert type, men jag vet inte om det de gör något annat. Det står ju ingenting om på nettsidan då, att hur de måste hantera det, så gör att de är så har så lång hållbarhet. Så sånn er det. Godt innpakka, begge to. Den her spesielt. Tjukt papir. Så, sånn fra Hitra den her også. Eller, det er vel ikke akkurat på Hitra. Det er vel en bittelite øy som ligger. Det er noen få meter fra Hitra som er knyttet fast til Hitra med bru. Her, se her. Da, den kan vi bare... Sånn, litt forskjellige skorper, mattere kunne se ut som her var det litt sånn melksopp som hadde fått jobba for å sånn, ja, nå må jeg finne kamera her, ja, ikke så godt å se, litt sånn gulaktig her, det kan jo være tegn på melksopp som har fått jobba, den her er veldig hvit og ren og fin, litt mattere på den siden, liksom sånn. Jeg tror at det er litt sånn, begynner med den den pasteuriserte, selv om den er den eldste, eller sånn, ser vi, det er vanskelig å få greie å treffe på et kamera, sånn. Ja, det som sist så er det jo veldig sånn fin, typisk, sånn som camembert skal være, altså selve osten, skorpa er tynn, ser dere det, er ikke mye skorpe her. Men den er ganske sånn fast. Ja, sånn. Dufter melk og dufter sopp naturlig nok. Så, ja, bra Anvei. Jeg egner med deg i det. Jeg må si at når du sier melkesoppen har fått jobba, er det positivt. Ja, det er positivt. Ja, det er positivt. Så det er fordi at melkesoppen blir brukt på veldig mange oster for å stoppe annen utvikling. Altså i dette tilfellet kvittmuggen. På rødkittostene blir han også brukt for å stoppe utvikling av rødkitten. Det gjør man ganske sånn, naturlig ved å redusere på hvor mange ganger man, eller vaske frekvensen da, eller redusere saltheten i den saltoppløsningen man vasker rødkittosta i. Da, hvis man gjør det, så får melkesoppen begynne å jobbe, og da demper han litt rødkitten. Og da, det ser du typisk på rødkittosta som har litt sånn grå-hvit skylag over seg, at det ikke nødvendigvis er så rød. Og du ser det her, på spesielt på Kristines myke, som er litt sånn, jeg vet ikke om dere ser det, men jeg ser det godt, at det er litt sånn gulaktig, og det er typisk melkesopp, og så er det litt mattere kvit. For kvitmuggen, den vokser hvis den først får vokse, så melkesoppen stopper den litt. Så, godt spørsmål, takk skal du ha. Så det. Ganske fast. Utrolig mild. Og så kommer saltet etter hvert. Og et snev av bitterhet, sannsynligvis fra skorpa. Som kommer sigende etter hvert. Så... Det er sånn... gummiaktig i konsistensen. Ja. Fra mitt perspektiv så synes den det blir litt for nøytral. Sånn den utfordrer meg ikke.
Så, og litt for hard skorpe, for den ligger litt igjen. Så, men ok. Jeg tenker at det er noe som mange liker. Selv om ikke den blir min favoritt, det trenger ikke å bety noe som helst. Så her, den her er litt mjukere. Så det var ysta 2. juni. Litt annen konsistens. Litt sånn, ser dere det, den er litt sånn kvitere, lysere i midten. Så kvitmuggen modner jo osten fra utsiden og innover. Og dere ser den er litt sånn, sånn, litt mjukere helt ute med kanten, ser dere det, litt sånn her til løp til nesten til det blir sånn rennende, det blir den ikke, da skal den stå lenge, så, men også litt sånn lysere kjern, typisk. Ikke så mye duft her heller. Mye mjukere i konsistensen. Mm. Ja. Jeg vet jo ikke om... Ja, kremete, melk, sødme, har ikke samme salte. Å, fin ost. Har syre. Å. Ikke snev av ammoniak. Forundrer meg at den er så frisk, så syrerik, så melkete, så flott, sånn etter da 1,5 måned. Hm. Ja, det får han si. Veldig bra. Kristine smyke. Hm. Har smakt den før, men det er lenge siden. Jeg synes det var en veldig delikat ost. Mm. Jeg synes jo ikke at det, nordmenn har vært så himla flinke på. Men det er et saltstikk, det kommer nå. Det er sånn, nevner det. Vi var så flinke med kvitmugg som vi har vært med andre. Det har jeg sikkert sagt før, som vi har vært med andre oster. Blåmugg og faste oster. Spesielt geitoster. Så her har vi en vei å gå, og det er mulig å gå. Fenn Farm i utenfor Norwich i Storbritannia, eller i England da, har jo greit det. De var veldig dedikerte, men de har laget en vanvittig god hvitmuggost som går bri en høy gang, ordentlig bri en høy gang. Det skal de ha. Så det er mulig. Også, det er jo en bri da, nå er vi på camembert her. Så hvis man virkelig går inn for å gjøre det. Så, sånn, ja. Så, ja, det her var veldig bra. Det her er jo to ysterier da, som ene ligger på kysten, altså på Hitra, så hvis du skal dit, så er det jo lov å stikke innom. Jeg tror de har gårdsbutikk, og vel, hyggelige folk, så det går an å hilse på. Og for Eiker, som har veldig mange andre oster også, ikke bare camembert, Holtefjell blant annet, Møtsli, så ligger det i Hokksund. Hokksund ligger på veien fra Drammen til Kongsberg, og da må du svinge av etter Mjøndalen et lite stykke så, og til Hokksund, og så leter de fram derifra. Jeg kan ikke gi noe sånn mer eksakt adresse. De har stor gårdsbutikk, veldig hyggelige folk, så de kommer til å ta godt mot deg. Og så har de mye annet lokalprodukt, ikke bare sine egne, men fra området. Så vel verdt et besøk hvis du er på de trakter. For å si det sånn.
Så ja, det är väl stort sett det. Jag vet inte om det har gått några sailbåtar förbi här. Gick lite tidigare, fargerike med full spinnaker på väg ut och in Drammensfjorden. Vi ligger ju helt syns på Hurumlandet, lite längre in ligger Holmsbu. Och fortsätter man in förbi Svelvikströmmen och sånt så ändar man upp i Drammen. Så det är ju väldigt mycket båtar som går förbi här till och fram. Så för en sunnmöring som är vant med kysten och lite båttrafik så är det gott för själa att se att det här är lite skipstrafik. Så sånt är det. Vidare framöver, för de som bor i Oslo, 15 august på Lasarett Vinbar, det är en lördag, lite reklame, eftermiddag, kom dit, gode ostar, gode viner, salt och glass och lave skuldra, det är mottoet där, Torshovgata. Och så tror jag faktiskt, alltså kan det ju vara att jag plötsligt dukar upp med ett eller annat, eller på om jag har en, ja, nej men så sett. Du, det var en liten mus bak här. Det var ett eller annat som kravlade. Vi har nog en skogsmus som bor utanför, så den är inte så söt så. Den luktar väl ost, tänker jag. Så snart står det väl här på glädd, hela gängen. Men jag tänkte att ta mig to ukes pause, för jeg er litt sånn usikkert på hvordan forholdene er de neste to vikene, men det kan jo hende at det poppet opp en sånn spontan direkte sending. Det vet jeg ikke. Men jeg tenker at vi tar to ukes pause, og hvor er vi da da? Vi er i begynnelsen av august, helt når vi er tilbake. Det skal jeg legge ned på, så det skal ikke få beskjed. Og ikke vet jeg hva vi skal prate om, det blir alt for langt fram. Men jeg skal jo muligens på tur, både opp Hallingdalen og over fjellet imens, så skal jeg se hva jeg får plukket med meg og litt sånt. Så da tenker vi at vi sier det. Hvis dere har like fantastisk flott vær som vi har i dag, og vi hadde i går, vi spiste lunsj på Villa Malla på Filtvet, det var helt nydelig, gjør det, ta båten fra Oslo ut, den går innom Filtvet. Kom klockan 12, då kan du bara gå rätt över och sätta dig och spisa fantastisk lunch och så kan du ta båten in igen på senare eftermiddag, jag vet inte helt när den går. Så det har vi gjort i par sista dagarna och för det så regnade det ordentligt. Så får vi bara hoppas att det håller sig det här, för nu är det helt fantastiskt. Men hvor du än är, kos dig, hoppas du har flott vær, nytt sommaren, spis ost och annan lokal mat, kom över något på din väg, stopp, smak och nytt. Är det mycket bra runt omkring i landet. Så kan gå in på för exempel på sidan till norsk ost, så finner du en lista över massa ysteri. Så kan du se om det ligger noe på den veien du skal. Så Sandre, ha det godt, så sjåast vi om, hva blir det, en vike, to vike, tre vike blir det da, hvis det er to vikes pause. Så begynnelsen av august i hvert fall, en eller annen gang. Så, ha det så godt!